Det er så spektakulært, sier Carlsens armenskevenn Levon Aronian, 35, når VG snakker med ham rett etter lynsjakkmesterskapet. I år har Magnus vært fantastisk både i hurtig og lynsjakk. Men han lå 2 poeng bak Sergej Karjakin etter første dag. Ja, men Magnus hadde troen. Da er alt mulig. Fikk du med deg? Carlsen krever løsning på Israel-spørsmålet. Visvanaitan Annan, 48, var nesten nesegrus av beundring etterpå. Verdensmesteren i hurtigsjakk tidligere i uken hyllet Magnus personlig og senere overfor VG. Han avgjør mesterskapet med å ta 8 poeng på de 9 første partiene. Det er utrolig, jeg er glad for at jeg slapp å møte ham i dag, sier indiske Annan, som unnagjorde sitt lynsjakkmøte med Carlsen fredag. I dag var han i det fryktelige humøret som gjør at du ikke har lyst til å møte ham. Annan syns det er oppsiktsvekkende hvordan Carlsen kunne løfte seg fra en særdeles middels første mesterskapsdag til å trylle dagen etter. Hadde jeg visst hvordan han gjorde det, så. Les også, Carlsen verdensmester, hadde ikke ventet dette. Russen Peter Svidler, 41, rakk heller ikke å møte Carlsen. Han var rett og slett ikke god norske kroner. Denne dagen spilte Magnus slik vi vet at han kan spille, sier Svidler. På slike dager er det ikke noe hyggelig å møte ham. Han var nok skuffet over at hurtigsjakkgullet glapp, og var enda mer tent for lynsjakk, mener russen. Og egentlig er ikke dette så overraskende. Vi vet jo hva Magnus er i stand til på sitt beste. Peter Leco, 38, som var Annans hjelper mot Carlsen i VM-kampen i 2013, er først stum av beundring. Så sier han til VG, greit at han tar 9 av 10 poeng. Men tenk på hvilke motstandere det skjer mot. Verdens aller beste spillere. Derfor fortjener han absolutt denne VM-titelen, sier ungareren. Fikk du med deg Carlsen-dramaet fredag? Da han slo Sergej Karjakin, var Magnus i førersetet, og så seg aldri tilbake. Han fikk selvtillit og bare fortsatte. Leco tror at det faktisk er lettere for Carlsen å spille mot det beste enn noen av de dårligere motstanderne han hadde fredag. Han kjenner det beste ut og inn. Det er verre med folk han sjelden eller aldri spiller mot. Og så var Magnus veldig skuffet etter hurtigsjakk, og frustrasjonen og sinnet den første lynsjakkdagen var ikke bra. Den andre dagen roet han seg ned og spilte god sjakk. Dessverre for oss andre fant han fram til sitt aller beste, fastslår Peter Leco, som mener at det er bare en nordmann som kan konkurrere med Carlsen. Sander Sagosen. Jeg gleder meg til januar og EM. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten. Respekter andres meninger og husk at mange kan se hva du skriver. Brudd på reglene kan føre til utestengelse.